Ja. Nå er vi tvunget til å gå, da. Ja, ja, ja. Da får vi gå opp trapper, da. Ja, da, dette er gøy. Dette går vi trapper, ja. Litt ufokusert er det, men det går greit. Hallo sammen, velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg er fortsatt i Frognerparken, og i dag så er det litt mørkere, og jeg håper på at jeg finner noen Pokémon i. Jeg er jo med min gode venn Spillpappa, han spiller jo Pokémon. Hei! Og han sliter big time med å fange det her skiten. Ja! Og du er klar for å gå på litt Pokémon-jakke, er du ikke? Ja, ja vel. Her skal det letes Pokémons. Ja, og det her er jo Eldorado. Det er ikke noe sånn på Snåsa, vet du? Nei, ikke det. Nei, ikke i hele tatt. Ikke i det hele tatt. Så vi går en liten runde, og forhåpentligvis så finner vi veldig mye Charmander. Men som dere så i forrige episode, jeg fikk en Snorlax i 1905. Hvis du ikke har sett den videoen, ta og trykk opp i hjørnet her et eller annet sted, så vil du se den videoen. Så la oss dra på jakt. Som dere vet, i Frognerparken så finner man mye Charmander. Denne har jeg i 305 combat power. Gidder jeg? Nei, jeg gidder ikke bruke noe berry. Oi, det var en dårlig kast, ja. Ok, andre kast. Treffer jeg mye bedre. Jeg er fullt av energi, og det er veldig, veldig bra, for da får dere litt energi i mine videoer, og jeg catcher den, sånn det er enda bedre. Yes! Nå merker jeg at denne her vibrerer litt. Kan være det er litt batteri. Uansett, 110 XP, candy, og enda mer candy. Så dette her er en bra start. Ja, nå er vi tvunget til å gå, da. Ja, ja, ja. Da får vi gå opp trapper, da. Ja, da, dette er gøy. Dette går vi trapper, ja. Litt ufokusert er det, men det går greit. Wow, jeg må si at jeg blir dødt sliten å gå opp den trappen her, fordi jeg er virkelig ikke vant. Og nå stakk de av når de er der borte, så... Oi, jeg håper jeg mistet balansen, det er jo ikke fint. Vi er ved monolitten, og de tunne må passe på ikke jeg kjører på. Derfor har jeg Ninebot, fordi jeg blir så sinnssykt sliten. Wow. Ok, jeg vet ikke om dere ser skjermen så veldig, veldig bra, men jeg fikk en Starview i 466. Oi, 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 det var en bra start da. Uansett, nei, nå begynner karma å gå dårlig. Ok, vi kaster. Ser jeg da jeg kaster den så dårlig? Ok. Litt roligere, så treffer jeg mye lettere. Den går inn i pokeballen. Og en... Nei. Hva skjer med han hopper ut? Ok. Da har jeg ikke noe valg å bruke. Da berry på deg, lille Starview. Og jeg håper du da blir tatt en vakker dag. Ok. Skal vi se om da. Nå kommer det inn nå. En, to, tre. Tre. Yes! Denne var søt, var den ikke det? En liten... Ok, kaster ballen på første forsøk, noe som er positivt. Klarer å catche den da. En. To. Kom igjen, kom igjen. Yes! Det er det her, klarte jeg. Woho! Hipp, hipp. Ok, jeg fikk en kjeller i 212, så var det ikke så veldig wow, wow, wow. Men jeg kaster på første forsøk, noe som er positivt for min del. Føler at jeg har sagt det veldig mye nå i dag, men klarer å catche den. Det var nesten. Ok, nei, jeg gidder ikke å bruke noe. Vi prøver igjen. Andre kast gikk greit nok det. En. To. Tre. Yes! Endelig, da fikk vi da mer, hva heter det, mer candy. Og 100 XP. Da er jeg faktisk skritt nærmere og levelet til 26 da. Dessverre så klarte jeg ikke levelet opp da, men jeg er oppe i... jeg trenger 30 000 cirka Psyduck. 447 combat power, den er så nuslig, og den blir jo til en Golduck, som er, som jeg har sagt tidlig, det var en Pokémon jeg brukte veldig mye i gymmen mine. Og den er kjapp, og den er faktisk overraskende sterk for å være kjapp. Jeg fikk det på første forsøk, imponerende. XP, gi til meg 100 XP, tusen takk. 447, mer candy, og nei, den vil jeg ikke ta. Uansett, det er en Drowsy, ingen liker den. Og så er det en Zubat, ingen... Den kan vi ta. En Nidoran. Ok. 253 Nidoran. Ikke verdens beste, men det er jo så klart gratis candy. Den hopper ut. Jeg skjønner ikke hvorfor noen små Pokémoner bare hopper ut av Pokéballen. Uansett, andre kast. 1, 2, 3. Nei! Ok, vi prøver. Det var en dårlig kast, det. Ok. Femte kast, eller sånn? Nei. 20. 20. kast, da.
Forhåpentligvis så treffer jeg nå. 1, 2, 3. Yes! Jeg fikk merskarp. Se her. Ok, 116 så er ikke veldig... Oi. 116 kommet på, det er ikke så veldig... Men det er 104. Wow, det. Men jeg hadde jo 600 eller 700 candy av det. Men jeg evolva jo. Så nå har jeg 400 eller 500. Jeg er litt usikker. Den hoppet ut. Wow. Dolce. Enda mer wow. Triple wow. Nei, det var nesten triple wow. Ok, la oss få den lille søte fisken her. Gullfisken. Eller magic, hva den heter, med gullfisk. Ah, ok, du ble for nærmet, ja. Ok, da skal vi godkose litt med en berry. Og du er en søt liten magic carp. Ja, en liten søt magic carp. Og der får jeg en. Får jeg deg? Yes! Ja, har du fått noe bra Pokémon i siste? Ja. Det har vært mange. Vi har jo samlet opp så mange som jeg aldri før har trodd jeg skulle gjøre. Så her er et Eldorado. Så det er nesten så at vi vil bygge et telt bort på henne, og så legger vi oss til å samle Pokémons. Det synes jeg er en god idé. Ja, var ikke det det? Hvordan er forholdet til Pokémon i Oslo og forholdet til der du bor? Det er veldig dårlig der jeg bor. På grunn av at der jeg bor så er det bare noen få, og nesten ingen. Så er jeg en Pokéstopp som vi vet om. Så det er heller trasig i forhold til henne i hvert fall. Bare gå noen meter og så finne noe nytt hele tiden. Så det er helt sjukt. Så jeg er imponert. Kjempeimponert. Så det er herlig. Kjempeherlig. Så en spillpappa, han koser seg gløgg igjen. Jeg står ikke veldig langt unna min faste colaplass, men jeg så det var en Krabby. Og den er 371 combat power. Det er ikke verdens beste. Oi, det var en veldig lang kast. Ok, vi prøver igjen. Det var mye bedre kast. Spørs om jeg får den. Vær så snill. Vi prøver. 1, 2, yes? Yes. Det var yes, ja. Ok, dette er gratis XP. Jeg gjør alt for å få Stardust og... hva heter det? Kid Magic, men... Candy heter det. Jeg skulle ta et transfer, det var det jeg skulle. Slik. Veldig, veldig bra. Polyveg. Skal vi ta det nå, da? Ok, denne polyvegen er i 203, noe som ikke er så veldig høyt. Jeg synes jeg får veldig lave Pokémoner i dag. Men jeg klarte å catche på andre, eller treffe på andre forsøk, eller første forsøk. Men den hoppet ut. Vi prøver på andre forsøk. 1, 2, 3. Yes! Bra jobba! Det er bra. Bra jobba! Det er veldig bra. Veldig bra jobba. Jeg fikk en Gastly i 171 common power. Da prøvde han å være litt slem mot meg, altså prøve å... Oh, nei, men nå klarte han det da. Åh, ok. Hva skjer med det kastet her? Nå, treff. Der da. Det var litt vanskelig kast. Ok, jeg brukte tre kaster eller noe sånt. Jeg er litt usikker. Og den hoppet jo så klart ut. La oss bare bruke en Great Ball. Skal vi se om jeg klarer å få den nå. Jeg er litt usikker. 1, 2, kom igjen. Hei! Det var ganske greit kast med tommetotten. Imponerende. Ok, vi prøver igjen. 1, 2, vær så snill. Ok, klarer vi å få nå? Skal vi se. Vær så snill, vær en snill Gastly. Vær en snill Gastly. 3, yes! Jeg fikk en skilpadde i 166, så jeg begynner å bli litt sånn småskuffet at den ikke er så høy. Men den er jo så nuslig og søt, så... Ok, du likte ikke den, nei. Ok, vi prøver igjen. Du er så stor og macho, ja, du er stor og macho. Nei, da prøver vi en Great Ball, og... Skal vi sjekke om jeg får nå, da. 1, 2, etter den, og 3. Yes, endelig. Oh, yeah, yes, yes. Jeg fant en Jingle Puff i 10, så det var ikke så veldig mye. Kastet første forsøk, som er veldig, veldig bra. Og får jeg på første forsøk, håper jeg på. Det ser ut som det, for det er levet, eller kommet på over 10. Og gotcha! Jingle Puff. 150. Hvorfor får jeg 150 på det her og 100 på andre? Den skjønner jeg ikke helt. Men, ha det bra! 528. Innenfor. Jeg kjører en berry med en gang, fordi jeg vet at den er veldig hissig. Vi kjører Great Ball, og kaster på første forsøk noe som er bra for min del. Klarer jeg catchen? Nei! Prøv igjen. Det var jo et elendig kast. Ok, vi prøver nå. Ok, skal jeg la oss telle til 1. Det var ikke 1 engang. Så jeg kjører en ny berry, og den prøvde å angripe meg. Det er ikke snilt gjort. Kast... Nei! Dette er så vanskelig å ta. Der, ja.
Hvorfor skal det være så veldig vanskelig å ta det? Jeg synes det skal være lett, ja. Den hopper ut hele tiden. Den her kommer til å stikke av, så det er ganske sikker på at den her kommer til å stikke av, fordi det er normalt at den stikker av. Og vi kjører nok en gang en Berry. Berry! Pikachu! En, to, klar, ikke, yes! Jeg glemte å så klart skru på mikken når jeg skulle avslutte denne videoen her i Frognerparken, så derfor får jeg gjøre det nå. Jeg håper du likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det noe du lurer på, eller om du har fått noen kule Pokémoner. Og ikke glem å sjekke ut Spillpappa på YouTube, hvis alt nede i beskrivelsen. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da kan du bli en del av Linselyser. Så snakkes vi til en ny video, og her kommer introen. Hæ? Intro? Jeg mente outro.